det noe liv her? Fantastisk. For en dag, for en gjeng. For en visjonssøndagsuke vi er inne i, dere. Er ikke det bra? Ja, det er bra. Det er en stor dag, og derfor så ønsker jeg velkommen til en hel bunch av gode folk. Vi må alltid vise fram alle som er her. Noen kreativ filming. Det er konge. Jeg skal undervise litt, men først vil jeg bare si kort til alle som er her, og alle som er ute i de ganske land og rundt omkring der vi har overflows, at det er en ekstremt stor dag vi går inn i på søndag. Det er sånn at, som Andreas også sa her på en gudstjeneste, så er det sånn at på avstand så har jeg har prøvd å gjøre alle triks i boka for å få tak i visjonspresentasjonen til Hillsong hvert år, og liksom tenkt, skal jeg late som jeg er syk denne uka her og reise til et annet land og få med meg dette, eller, neida, det har jeg ikke, men endelig, faktisk, så er vi ikke bare connecta, har en relation med Hillsong, men vi er en Hillsong-kirke. Og vi er så heldige med pastorene våre her i landet. Men vi har også ganske enormt privilegier å faktisk stå under lederskapet til pastor Brian og Bobby, som uten å overdrive er noen av de mest innflytelsesrike kirkelederne i verden, og som er så lite høye på seg selv, men som bare elsker kirka og ønsker å bygge det. Så jeg håper bare at vi forstår hvor svært det er, at vi får lov å være med på det vi er med på. Og jeg har lyst til å si at denne søndagen så kommer vi til å pynte litt ekstra til fest, og vi kommer til å gjøre huset klart, fordi det er en festdag, det er en svær dag, og vi har store forventninger til hva som skal skje. Dette er en sånn søndag som egentlig er hver søndag, men helt spesielt nå, der vi faktisk drømmer om 100% uttelling av folk som går i Connect-gruppene våre. Ingenting mindre. For det er ingen god grunn til å ikke ha lyst til å være her og høre fra vår globale seniorpastor sitt hjerte. Og ikke minst få en videopresentasjon i verdensklasse på hvem vi er som kirke og hva vi ønsker å utrette. Så derfor så tenker jeg definitivt at dette er noe vi skal bringe alle våre til. Så det kommer til å bli fantastisk. Og Jostein underviste litt til oss pastorene i går, og han snakket om hva som skaper forandring, hva som er viktig for en kirke. Og det er bønn som var en av de punktene. Så herved går utfordringen ut til oss og til alle som følger med, at vi ber for søndagen som kommer. Vi ber om at Gud skal gjøre svære ting. Vi ber om at mennesker skal finne troen. Vi ber at mennesker som ikke har hatt en revelation av kirka skal få et helt nytt perspektiv på hva kirke er, og hvorfor vi bygger det vi bygger, og vi ber om at mennesker skal ha encounters med Jesus Kristus på korset, og forstå at han ikke bare døde, men sto opp. Så jeg har lyst til å oppmuntre oss, og håper at vi kan stå sammen om det denne uka her. At vi pleier å si det ofte i sammenheng med sånne ting som dette, at om du tenker på det, så kan du be til Jesus for søndagen hver gang du pusser tennene dine denne uka her, for eksempel. Så vet du at du forhåpentligvis har et par ganger i løpet av denne uka her, der du kommer til å huske på det. Men hashtag tannbørstebønn, ingenting er bedre. Så vi har store forventninger til søndag, og vi kommer til å sammen være med og be for at det der skal bli en fantastisk søndag. Og så snakket Jostein om atmosfære, og den skapes gjennom at vi ber, og ikke minst at vi ikke bare har det koselig på kammerset, men at vi bringer det hjertet inn i søndagen vår. Og så snakket han om relasjonen vår til ledere, tjenere, Jostein. Det er jo neste ledd, og det er egentlig det jeg vil undervise litt om i dag. Det som har med layers å gjøre. For en ting er at du har en passion for Jesus, en ting er at du har en forståelse av kirka og av korset. Men det vi trenger for å bygge en voksende kirke, det er layers of leaders som bygger dette. Så spørsmålet er, yes, vi er med og ber. Ja, vi bringer det som Jesus putter i hjertet vårt inn i søndagen og tror Gud for mirakler. Men vi passer også på at det smitter over på flere enn oss selv. Er du med? Så dette huset blir fylt, ikke bare av oss, men av de folka som er de neste layers of leaders. Og det er en av visjonssetningene i Hillsong Church. Det er, I see a church graced with layers,
See layers. Of once in a generation type of leaders who are naturally gifted, spiritually potent, and genuinely humble. Leaders who will pay the price and count the cost of impacting cities and nations with great God-glorifying churches. I see a church graced with layers of once in a generation leaders. Det er lett, det burde i hvert fall være lett å lede seg selv. Det er liksom steg nummer en når man er en leder. Det er at du klarer å ta vare på ditt eget hjerte, ikke sant? Vi ja. Hørte Bill Hybels her, som jeg quota for på en ledersamling for noen måneder siden, som sa at you are a leader, do what you have to do, meet who you have to meet, read what you have to read to stay fired up. Det kan være krevende nok i seg selv noen ganger det, og det er derfor vi snakket om på søndag om revelation. Fordi at om du gjør det her som en religion, vel da er du med en liten stund. Men om du gjør det ut fra en revelation, en åpenbaring om kirke, om hvem Jesus er og hva han gjorde på korset, vel da er det ikke, da må jeg heller holde deg igjen i stedet for å pushe deg. For da you have your own revelation of Jesus og så videre. Så det er konge, og derfor er det viktig. Steg nummer en er å lede seg selv. Men pastor Brian her, han kaster visjon for en kirke som ikke bare har ett lag av ledere, men som har lots of layers of once in a generation type of leaders. Og jeg har tenkt mye faktisk på det der med layers. Jeg er glad for at jeg har flere lag med hud. Sånn at ikke liksom, hvis jeg hadde fått et lite rift i det øverste laget mitt med hud, så er jeg rett nede på liksom innvollene begynner å poppe ut og dårlig stemning. Det finnes noen lag her. Det finnes noen layers som gjør at når det ene hudflaket dette da, så finnes det heldigvis noe hud under her som popper opp, og det som jo er kult med kroppen er at den produserer jo ny hud. Dette er veldig digg å snakke om, er det ikke det? Sånn at når et lag av hud tørker bort eller blir borte, så finnes det et nytt lag som popper opp. Og hvis vi ønsker å være en kirke i vekst, så betyr det at vi hele tiden ønsker å være en kirke som reproduserer oss. I disippelskap, som vi snakket om forrige uke, der vi alle sammen skjønner at jeg ikke eksisterer bare for meg selv, men jeg eksisterer for å trene nye disipler av Jesus, som igjen blir gode ledere. Men vi snakker også om å gjøre det på alle områder som vi holder på. Det betyr at alle som er teamledere i Hillsong Church burde absolutt alltid, ikke bare ha flere på teamet sitt, men alltid ha noen som går ved siden av seg, og som er med på, er din assistent, og som du trener. Sånn at når eventuelt den personen du som leder teamet blir borte, eller må reise et sted, eller plutselig fikk en jobb i en annen by, vel, da er det nye layers som allerede popper opp, som alltid finnes der, som gjør at vi er en kirke som har mer å gå på enn bare de første nivåene av ledere. Og vi trener dem til å elske Gud, til å elske mennesker, elske kirke og elske livet. Og vi har jo noen ganger snakket om at vi ikke vil ha unødvendig mange ledd, har vi snakket om. Det vil si at vi merker det at hvis vi plukker opp for mange til å være teamcoacher, eller for mange til å være connectcoacher, men ikke har sørget for å jobbe med the layers under her, så ender vi ofte opp med å få svakere team og svakere connect-ledere, og så får vi sånne liksom proffe kristne som flyter på toppen og er connect-coacher og knapt nok vet, eller connect- eller team-coacher, knapt nok vet hva de gjør egentlig. Sånn har ikke vi her i vår kirke, men jeg har hørt rykter om at i andre kirker kan det finnes. Og det er jo konge, men vi har derfor sagt at vi vil heller ha mange bunnsolide folk som jobber med hands on med greiene enn å ha masse konsulenter liksom her oppe. Det har ikke noen poeng. En connect coach må ha en funksjon, og det har våre connect coacher. Vel, allikevel så er ikke det noe selvmotsigelse. Vi vil ikke ha flere ledd enn det vi er avhengig av. Men det vi snakker om når vi snakker om ledd her, det handler ikke om hvor mange nivåer i kirka vi har. Det handler om at vi har et mindset i hele kirka. Om at vi alltid trener nye. At den dagen du får ansvar for en connect-gruppe, så er det ikke sånn at 4 måneder senere når du har tenkt å dele, så finner du ut hvem som skal være nestlederen din. Nei, du bestemmer deg for det på dag 1. Hvem du skal ha som går sammen med deg. Sånn at vi ikke bare trener oss selv, men vi trener layers of leaders. Og du ikke bare trener ledere, men du trener ledere som du lærer å trene ledere, som igjen lærer sine å trene ledere, sånn at det alltid finnes mange layers of leadership. Og da må du spørre deg, hva er det viktigste å gi videre til disse?
Jo, jeg må si at jeg opplevde søndagen som var så veldig spesiell, og det var nydelig både når Alex prekte og hadde virkelig et ord til kirka. Men jeg også tror dette vi snakket om med åpenbaring er helt crucial. Så det du ønsker først og fremst å gi videre til de du leder, det er at når du har en teamsamling, så snakker dere om hvorfor vi bygger kirke. Så folk har en revelation av hvorfor vi holder på med det vi holder på med. For ellers så blir det mye mas om ting vi skal gjøre og greier. Så jeg, på dette nivået som vi har her av teamledere og connect-ledere rundt omkring, så er det klart det er helt essensielt at du har en åpenbaring om kirke. Ellers så blir det religion som alt mulig annet. Så derfor er det viktigste du trener dine neste layers til, det er å ha en revelation av Jesus, av kirken og av korset. Så de ikke løper for din maskin, men har sin egen maskin. For hvis du skal drive og måtte pumpe opp folkene dine hver eneste uke, da blir du sliten, da har du mer enn nok som leder å gjøre med å holde dem i form. Men om de har their own revelation of Jesus and the church, da er det ikke så veldig mye stress lenger. Da er det du som da kan du fokusere på din egen maskin, fordi dine egne ledere har en maskin. Og det er veldig, veldig bra. Og det tror jeg er viktig, fordi at som leder så er det alltid sånn at man kan være fristet til å bare gjøre alt selv. Kan vi snakke sammen? Og vi hadde en samtale med en leder her en dag som sa det at han har egentlig folk som han leder, som egentlig også leder andre, som han skulle brukt som sitt mellomledd, mens fordi han ikke alltid klarer å jobbe gjennom andre, så ender han opp med å jobbe forbi det mellomleddet og prøve å løse alt selv. Og jeg kjenner meg igjen i dette, at man ikke bruker tid på å trene de man har under seg, så i stedet så ender man opp med å prøve å rydde opp og være det Craig Rochelle kaller for the rescuing leader, som prøver å liksom løse alt selv. Det vi trenger er å fokusere på å trene det neste nivået av ledere. Og da er det viktig å si at det er forskjell på å delegere og dumpe. Har vi også lært. Godeste, jeg tror det er Maxwell som har laget den regla som sier at måten man trener en leder på, det er I do and you watch. Først gjør jeg det, og du følger med. Og så er det I do and you help. Og så er det you do and I help. Der er det ofte sånn at mange hopper over de to neste ledda, og så sier de I do and you watch, I do and you help, og så sier de you do and I go. Og så står den lederen igjen der og tenker, oi, hva skjedde nå her? Nå er jeg plutselig alene. I stedet for at vi tar med oss de to neste leddene som er you do, but I help. Så jeg finnes der, jeg hjelper deg, jeg passer på at det blir ikke lavere nivå på det blir snarere enda bedre, for jeg har trent deg til å ikke bare bli like god som meg, men helst bli enda bedre. Og you do and I watch, så til og med når du gjør det selv, så finnes jeg der. Til syvende og sist så kan man, når man ser at wow, dette funker jo, når hun her eller han her gjør jo det enda bedre enn meg, eller i hvert fall minst 80% like bra, vel, you do and I go. Men ikke hoppe over de ledda, ikke dump ansvar på folk og stikke av og håpe at det går bra. Nei, vær med på den reisen, og her har jeg både lyktes noen ganger, og så har jeg også feilt ganske greit noen ganger. Så det her er, it's a part of the journey of being a leader, å lære seg det. Er det sånn at derfor i Sydney, det var jo Jonathan som sa dette når han kom tilbake fra Sydney her og var hjemme litt i juletider, at i Sydney gjør man noen ganger duplicate Sundays, der alle nestledere er ansvarlig, men lederen finnes der og følger med, sånn at den som har hatt ansvaret den søndagen får solid feedback, ikke puslete feedback, ikke hard feedback, men konkret konstruktiv feedback, som gjør at den neste gangen når du ikke er der, så blir det ikke sånn at ting faller sammen, men det blir like bra, eller minst like bra. Hvordan hjelper man folk til det? Nå har jeg snakket en stund, så nå skal vi lande her. For det første så er det viktig å plukke rette folk.
når du først skal finne ut hvem du vil trene. Og så kan du si, ja, men jeg har ingen rette folk. Nei, men da må du trene rette folk. Så da hender det kanskje du må trene noen som ikke har kanskje skill, men som er trofast. Fordi at hjertet kan, skill kan vi lære, mens hjertet, det kan være mer krevende å få på plass. Så hvis du finner noen i ditt team som du tenker han har det ikke, eller hun har det ikke helt til å liksom gjøre rollen fullt ut ennå, men han har hjertet på riktig plass, de er trofaste, de er pålitelige, de dukker opp. Vel, konge, da bestemmer jeg for, enten så er du så heldig at du har noen i teamet ditt som er der, eller så må du finne noen som du kan trene. Ja. Kona mi har alltid vært ekstremt dyktig, særlig i connect-sammenheng, til å se lederpotensialet i folk som jeg ikke ved første øyekast hadde tenkt at hadde det i seg, men å vite, wow, de riktige tingene, andre tingene er på plass her, så nå trener vi dem. Det er veldig, veldig bra. Så er det viktig, når du har trent dem, så er det viktig å jobbe med dem og plukke dem, så er det viktig å gi dem en tydelig forventning. Forventning er ikke et krav. Forventning er, jeg ser at du har i deg å gjøre dette. Ja. Så når jeg velger en leder, så sier, når vi har et core team i ledelsen av Hillsong Oslo, som jobber med aldersgrupper og connect-grupper, så sier jeg at på det nivået her, så kommer jeg til å forvente mye av deg. Jeg kommer ikke til å regne med at jeg må pumpe deg opp for hver søndag. Jeg kommer ikke til å regne med at jeg liksom må jobbe knallhardt med din motivasjon. Jeg forventer at her finnes det et sånt, dette og dette nivået. Derfor forventer jeg å se deg på det og det og det og det. Det er ikke sånn at jeg kommer til å mase på deg for at det skal skje. Det bare forventer jeg at skjer, fordi du har dette i deg. Det er et uttrykk for at jeg ser at du har mer i deg enn hva du kanskje ser selv. Og nesten noen ganger synes jeg det er kult hvis du gir folk en forventning som er litt høyere enn det du egentlig forventer av dem, sånn at du ser at de må strekke seg litt. Og heller tenke høyere om seg selv enn hva de i utgangspunktet gjør. Så du må gi dem en tydelig forventning. Så er det neste at du må ha tydelig oppfølging, sånn at når de gjør det du har forventet dem at de gjør, så oppmuntre dem i bøtter og spann. Bygg vennskap med dem. Vi har snakket mye om det siste. Touch the heart before you ask for the hand, og så videre. Men også gi dem tydelig feedback og veiledning. For hvis jeg har en leder, jeg husker jeg hadde en sånn leder når jeg jobbet i TV-bransjen i en periode, han sa ikke ifra hvis jeg gjorde det bra. Han sa ikke ifra hvis jeg gjorde det dårlig. Og det var jo ikke noe blessing for meg. Jeg gikk og var jo megastressa. Ganger der jeg kunne vært overlykkelig fordi jeg faktisk hadde gjort det han ønsket, så kunne jeg vært glad. Men det, og når jeg hadde misset, så var jeg til og med nesten litt sånn stressa da. For jeg sa, hvorfor sier du ingenting? Forventer du ikke? Altså, ikke sant? Så gi folk feedback og veiledning. Ikke for å være kjip med folk, men fordi du elsker dem høyt nok til å hjelpe dem til å nå sitt fulle potensial. Så det her var noen punkter, det kommer sikkert mer, men det her er noen enkle tanker for å sørge for at om du leder Connect eller Team eller hva det skulle være, så finnes det layers bak deg. Amen.